Nå tenkte jeg at jeg skulle vise hvordan man gjør en raglanfelling på et plagg som strikkes nedenfra og opp. Jeg synes at raglan er en av de aller, aller enkleste måtene å få satt sammen ermer og bolen, altså kroppen, på en genser når man strikker. Når man skal lage en raglanfelling, så gjøres den naturlig alle steder der hvor kroppen, bolen og ermet møtes. Det er ikke nødvendig å telle ut på noen som helst måte. Det faller helt naturlig når du setter sammen bolen og ermene. Så raglanfellingen vil gjøres på fire steder. Alle stedene der hvor bolen og kroppen, nei, bolen og ermene møtes. Da er det veldig lurt å ha maskemarkører på alle stedene, sånn at man vet hvor man skal gjøre fellingene. På denne lille lin-T-skjorta så lager jeg en veldig, veldig enkel raglanfelling. Jeg feller her på den ene siden av markøren, så strikker jeg en maske rett. Den strikker jeg rett hele veien oppover så lenge jeg gjør fellingen. Og så strikker jeg to masker sammen på andre siden. Sånn. Nå er jeg altså nesten fremme ved markøren min. Jeg strikker en rett og en rett, og nå er jeg fremme ved de to siste maskene før jeg kommer til markøren. Den masken jeg kommer til nå, den løfter jeg bare løst av uten å strikke den. Jeg bare later som jeg skal strikke den, men jeg gjør ikke det. Og setter den, tar den fra venstre til høyre pinne ustrikket. Så strikker jeg den neste masken vanlig rett. Så tar jeg den masken som jeg løftet løst av. Den trekker jeg over den masken som jeg strikket rett. Og dermed har jeg felt en maske. Så flytter jeg markøren. Så strikker jeg en rett. Og på andre siden av den rette masken så strikker jeg to masker rett sammen. Sånn. Slik gjør jeg raglanfellingene. Så strikker jeg bare videre. Nå har jeg kommet frem til neste markør, og da skal jeg felle raglanfelling igjen. Da løfter jeg den første masken jeg har på venstre pinne, som om jeg skal strikke den, fra venstre til høyre pinne uten å strikke den. Neste maske strikker jeg vanlig rett. Så løfter jeg den masken som jeg løftet løst av i sted, over den som jeg har strikket rett. Og dermed så har jeg tatt inn en maske. Så løfter jeg over markøren, strikker en maske rett, og så strikker jeg to masker rett sammen. Nå har jeg felt to masker, og denne raglanfellingen også. Og sånn fortsetter jeg ut omgangen på alle de fire sammenføyningene. Og gjentar dette annenhver omgang, helt til jeg har det antallet masker jeg skal ha rundt halsen.